Ser bra ut? Ok. Det bra, det viktig. Da du ute og skal løpe 4, 3 og 2 minutter. Rolig, raskere og raskest. Et minutt pause. Da har du 3 minutter. Du skal være raskere enn 4 minutter. Det 3 minutter. Har løpt i 1.15. Skal gå raskere enn forrige drag. Da ser vi nøyaktig 2 minutter. 1 minutt til 1 minutt pause. Kommer an igjen på 2.10. 25 sekunder til 1 minutt pause. Der står du om 2 minutter. Ta litt ubehag! Det er fort over! Prøv å gi til mitt! 40 sekunder over den! Fullføre! 30 sekunder, 10 til! Kom an, Gaute! Flott til deg!